Hvordan er det å være sammen med en kjendis? Jeg skal være dama til flere av Norges kjente menn. Og akkurat som dere så har jeg noen kriterier man må oppfylle for å være en god kjæreste. Jeg skal for eksempel finne ut av om kjendismannen er omsorgsfull. Er du usikker, så venter du. Ja. Slapper av. Kan dere holde litt rundt meg eller noe? Ja, ja. Har han god humor? Nei! Og eventuelt andre ting dere måtte lure på. Nei, nå må jeg skjerpe meg. Det var ikke pent. Han bruker størrelse 48,5. I dag er jeg dama til Leo Ajkic. Jeg er i Bergen, for her bor Leo Ajkic. Og Leo er vel kanskje ikke den mest berømte fyren jeg har hooket opp med til nå, men definitivt den tøffeste. Her har vi forskjellige julepynt til forskjellige dyr. Her er for eksempel på en hest. Det skal du ta på pikken hans når han er erigert. Det her er for en hest som har mindre kuk, eller en sau som har ganske stor kuk. Han har vært stuntreporter i Bergen TV, Trygdekontoret, P3 og nå sist TV-aksjonen. Han som sitter ved siden av meg heter Safet. Vi er faktisk like gammel, men han har hatt en helt annen skjebne. Spørsmålet det er om Leo på innsiden er en myk mann, fordi på utsiden så er han både frekk og selvsikker. Jeg skal inn i denne butikken, sexshoppen, bli med. Jeg skal sjekke ut om de har en dildo som ville vært nissen sin. Jeg håper han ikke er frekk i forholdet. Vi er på Ulriken, på toppen av Bergen. Dette er det høyeste fjellet i Bergen. Hva syns du om utsikten da? Det var kjempefint. Ja. Men det er ikke bare derfor jeg tok deg med opp. Ikke kun for å se på utsikten. Faktisk. Jeg mistenkte det, siden jeg har på meg tights. Vi tok banen opp, men nå må du gå ned. Jeg skal ta banen ned, men du skal gå ned. Det er veldig bra for rumpen. Jeg liker stram rumpe, kan jeg kjenne. Gi deg en klask. Han rister, men han skal riste litt lengre etter at jeg har slått han. Ja, men da er han jo ikke fast. Det er jo, han er fast, men han er ikke fast nok, og han er ikke stor nok. Det er akkurat som en lommebok, sant? En lommebok kan aldri bli for feit. Ja. For, sant? Så feit at han blir stram. Og du vil at jeg skal ha mer rumpe, liksom? Ja, mer rumpe, og derfor går hun ned. Når du går opp, så går det litt på lårene, men på vei ned, så går det på rumpen. Men, ja, men du kan sette i gang, jeg kan se herifra. Ja, for du skal stå her, selvfølgelig. Ja. Jeg vil gi deg en sånn motivasjonslap. Gå. Du sa den var løs. Nei, nei, han er bra. Jo, det sa du. Han er bra. Hvor langt ned skal jeg gå, da? Jeg vet ikke. Helt ned. Jeg møter deg på bunnen. Og... Nei! Bare husk de 10-11-reglene, så går det bra med deg. Nå har jeg sendt damen min ned på en tur. Det er for hennes egen beste. Stram, fast rumpe. Jeg forstår det ikke. Jeg kan ikke gå ned alene. Skal jeg løpe opp igjen nå, eller hva? Ja, kom opp! Ok, da skal jeg løpe. Dette sier ganske mye om kjønnsrollefordelingen i forholdet, føler jeg. Dessuten er jeg dritforkjøla. Mens han står der oppe og røyker. Ok. Men jeg kjenner faktisk litt rumpa. Jeg er veldig forkjøla, egentlig. Ja, men det går bra. Det her er bra for forkjølelsen. Det er bedre enn sykemelding, jeg lover deg. Kjenner du det på lårene, på rumpen? Jeg kjenner det ikke i rumpa, da, men altså på. Ja, ja, på rumpen. Altså, ja. Rumpehullet har ingenting med dette å gjøre. Det er selve muskelen. Det er sant. Du har kanskje kjent etter feil sted. Det er ikke der du skal kjenne det. Hvordan ser du på kjønnsrollefordelingen i et forhold, Leo? Det kommer an. Vi må i hvert fall bli enige i den greien, liksom. Vi kan ikke løpe rundt og ikke vite hva det går i, men vi må vite vår plass, sant? Ja. Sant? Så... Det går i rumpa, hvertfall. Ja, hvis du skal være en hjemmeværende kone som jeg skal forsørge, så må du i hvert fall se bra ut. Greit. Ja, men det er fordelingen, jeg skjønner. Det er riktig fordeling. Mm. Det kom bare litt brått på, skjønner du, den fordelingen. Likestilling. Jeg strammer det nå. Men det er ikke skikkelig trening før jeg kom til en sånn våt strek her. Nedover. Da har du trent skikkelig.
När du är svett mellan där. Du är inte hygglig mot rumpa. Du sårar rumpa med, vet du det? Nej, det går bra. Den blir lite leisa. Den blir trist. Nej, den blir bra. Den smiler hvis du gör lite sån skratt. Sant? Men vi är färdiga med rumpeträning nu. Ja, det är det. Vi kan gå och göra något hyggligt nu. Ja, vi gör något. Vad ska det hyggligt? Nej. Det var väldigt romantiskt gjort, Leo. Det var det. Ikke det med rumpeträningen då. Det syns jag var lite liksom pisket i gjort av det, men ja, det är ju för ditt bästa liksom. Det är ju det. Absolut. Det är för ditt bästa. Och ja. Och nu ska vi på du ska på jobb. Jag ska på jobb. Jag jobbar ju med. Ja, du må bli med. Ja. Jag tränger en målag en radiosak idag då. Och det ska handla om dop, våld, sex, religion eller pengar. Så kanske du kan bli med och hjälpa mig och se hur han gör. Jag kan massa om dop och våld. Dop och våld. Vad slags erfaringar har du med dop och våld? Inte så mycket, jag ska bara tuffa mig. Har du varit i tidigare förhåll där typen inte har varit sån som mig? Rätt mer fysisk och typ slått mig och tagit massa dop? Ja, eller gitt dig dop och så brukt dig. Nej. Jag har aldrig gjort sån mot dig, bara så du vet. Det är en liten grej som är populärt nu. Det är att ta en ecstasypille i rumpen på en dame. För i de flesta damer, när du fingrar med dig och när du är på gång med dig, de lär dig ta fingern lite in i rumpen medan du leker lite. Och där är du mot en ecstasypille och den löses upp väldigt fort där. Du känner det väldigt fort. Och det du känner, du vet inte vad du känner, det är stor kärlek eller... Jag vet inte, jag har aldrig prövat ecstasy, men... Du måste passa dig för fingrar i rumpen. Skeja. Hej, går det bra? Här är det du liksom lagar reportage då. Det är ett av städerna. Det här är mest folk. Här går de alla igenom när de ska på jobb, på väg hem från skolan, whatever. Så jag jobbar ju i radio själv. Var det du där? Kunden. Så bara slår jag han på och av när jag är färdig. Så enkelt. Ja. Men att finna folk, eller, när du ska intervjua. Ja, för vad är liksom tema för idag? Jag vet inte, det är sex, våld, dop, religion och pengar alltid. Det är inte bara idag. Ja. Men jag likar som stereotyp. Så ska vi finna några rara folk idag. Någon som ser lite funky ut, rätt slett. Ja. Men en fyr så går med en fjärnstyrt ful med en plakat på ryggen. Han ser ut som han står för nu och vet vad han driver med. Kanske vi ska snacka med han. Nu står jag här med dama mi, mitt på Torgamänningen i Bergen. Och ja, dama mi, hur heter Live? Så vad heter du? Kurt Eifert. Kurt Eifert? Ja. Ja, visst. Och du har också en ful, äreful. Vad är det för nu? Ärfuglar är fuglar som lever vid havet. Och de har inte mat nog för de blåskäl försvinner. Okej. Okay. Stöttsultna ärefuglar. Kan med andra typer fuglar, ryper och sånt, det är jag upptatt av. De har ingen problem. Nej, men ryper, de ryperna du ser, damerna du vet. Ja. Aha. Får du in mer pengar då? Ja, det går fint. Det går fint? Ja. Vi har nu vi och hon kan få lov att droppa. Nej, du ska få äran. Äresdam, äresrypen min. Tack. Tryck på knappen så kör han. På den knappen där? Ja, det här. Ja. Ja, nydelig, ja. Fett. Jag är väldigt, väldigt glad. Har du mer pengar? Ja, jag har mer pengar. Vänta. Det är dyr damer det här. Dans där, ful. Han fick ju 4000 kronor. Då må han ta en salto mortal, ass. Så mycket pengar har jag aldrig fått. Ja, men det, jag tar det tillbaka för att få sent. Det är lite mer. Tusen hjärtligt tack. Ja. Ska vi köpa någon grillmat eller? Ska vi köpa oss en... Det är färdig. Är du färdig på jobbet? Jag är färdig på jobbet. Men det är ju inte alltså, hur lätt är det att finna en så bra intervjuobjekt, sant? Jag kunde ha gjort research i 8 dagar och aldrig funnit en sån. Men nu gick jag på Torgamänningen och boom, här var han. Aldrig sett han för. Han har aldrig sett mig. Hur mycket känner du i året, tycker jag? Se på skattelisten, då tar jag nog. Nå er vi ferdig med fuglemannen, og nå skal jeg få lov til å møte en kollega av Leo. Det gleder jeg meg veldig til. Er det kollegaen? Det her er Ali, ja. Det er kompisen min. Jeg snakker med han og en annen kompis heter Erol. Cirka en dag i uken for P3-banden. Du vet, det er fremtiden. Når jeg gir meg, så kommer han til å ta over en dag. Og hvis jeg dør, så får du damen min hvis du vil. Selvfølgelig. Men ska du hjälpa oss idag när vi ska laga ett radiointervju eller? Ja. Du är med på det? Följ med.
Så bra. Hva tror du liksom damene er ute etter når de skal ha seg en kjæreste og sånn? Jeg vet ikke. Jeg har fått med meg hvordan man får jentene kåte, men... Hvordan får man jentene kåte? Nei, en venninne sa til meg at du må dra henne ned i sengen og være over henne, liksom. Ja. Og da blir det noe magi. Du vet. Men det skjer automatisk om de kåt med en gang. Ja. Nei, altså, for det er ikke automatisk. Det må jeg jo... Det, altså... Jeg kommer an på om du har prøvd. Hva sa du? Har du prøvd? Ja eller nei? Ja. Jeg har jo det. Jeg har det. Har du prøvd? Nei. Nei, ikke ennå. Nei. Nå som jeg først er dama til en reporter, så må jeg benytte meg av muligheten til å gjøre en liksom reportasje for programmet, eller den som skal gjøre det. Det er jo kollegaen til Leo, nemlig 13 år gamle Ali. Ali, er du klar? Ja. Og oppdraget er jo ganske klart. Han skal høre hva det er kvinner er opptatt av. Noe som jeg liksom har en viss peiling på det. Og så skal han spørre hva de tror om Leo som kjæreste. Dere ser han høye spisen der borte. Tror dere han er en player? Ja. Ja. Syns du han er sexy? Ja, litt. So if you had a chance, would you date this man? I think he's too young for me. Og hva skal dere gjøre videre i dag? På noen grille. Er dere keen på meg da? Ja. Kunne jeg tatt dere to? Og så kan han bare beholde henne. Da er vi ferdig for i dag. Jeg har gjort mitt. Saken er sendt inn, du vet. Det varte ikke så veldig lenge. Ja, men det var jævlig godt, selv om det ikke varte lenge. Ja, men uansett, hva sier du? Vi stikker og griller litt i sol med noen kompisar av meg og bare slapper av. Ja. Jeg er på det du vil, ja. Ja, nei, men da sto jeg her alene med grillposen der, fordi Leo, han løp bare opp på haugen der til kompisene sine for å si shalabais, eller hva det nå heter på bosnisk, uten meg. Som er liksom... Kvinnen kan lage salat, for eksempel. Ja, og boller. Salat og boller. Salat og boller. Bake noe brød. Mm. Når det kommer til kjøtt, er det alltid menn. Mm. Har du kontroll på grillingen, kjære? Grillen er ikke varm nok, baby. Nei. Det er baby, skjønner du? Sånt liker jeg. Det er svak for. Du liker baby. Ja. Darling også er ganske fint. Darling. Jeg liker deg å bruke. Jeg slenger noe mat på grillen. Jeg gjør det. Nå er nesten alle her utenom 2-3 til, jeg vet ikke. Men det går bra. Nå er det ikke noen flere igjen i Bergen sentrum, fordi alle er her oppe. For når Leo ringer, da kommer de. Sånn sett, han er litt sånn makt. Jeg liker kvinner. Du, jeg må fortelle deg noe. Hva? Men jeg tror ikke du vil ta det foran kompisen dine, for da tror jeg du blir flau. Skal vi gå vekk? Vi skal bare gå hit. Ja. Vi har vært veldig på din banehalvdel liksom hele tiden. Ja. Hva mener du? Hva mener du? Jeg mener at jeg er nødt til å finne ut av, for du er veldig tøff og barsk. Altså, du er den tøffeste fyren kanskje jeg noensinne har møtt. Hvorfor er jeg tøff? Du er jo tøff. Men det er gøy at du ikke ser det selv. Jeg ser så sexy og farlig og kjekk ut samtidig. Det er en kombo mellom de. Ikke min feil. Jeg må finne ut av om du kan være med på utøffe ting også. Så derfor, vet du hva vi skal? Hva? Vi skal på svingkurs. Ja, det blir noe nytt, altså. Det har jeg aldri vært med på sving. Jeg har vært på swingers. Det er det gjengen min er, swingers. Er det det samme, eller? Det er dans, du mener. Det er ikke dirty dance. Ja. Jeg er med, jeg. Er du? Skål. Every day I'm hustling, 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 hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day I'm, every day I'm... Ja, stig på. Vi står i en stor sirkel, alle sammen. Hei. En stor sirkel. Hei, hei. Velkommen på kurs. Så har dere vært borte i dans før?
Bare på sånn diskotek og sånn, når man drikker og sånn. Jeg har aldri vært på kurs. Jeg har vært litt borte i dag. Du har vært på kurs. Så vi begynner litt sånn forsiktig. Ja, bare gå helt vanlig. Vi bare stopper helt opp, bøyer knærne, og så må vi disse litt der. Nå må vi automatisere. Tror ikke det særlig kult å fortelle det her til kompisene mine. Tror jeg må nok lyge og si at jeg har vært på en sånn swingersklubb. Masse partnerbitter og greier, og må lyge litt, krydre det litt. Ikke særlig respekt det her. Leo liker dette så veldig. Og det strider veldig mot hans oppfatning av ordet mann. Forstår jeg godt da. Adriano flørte veldig med hun i leopardjakke. Kanskje vi gjør noe mer roligere eller et eller annet, jeg vet ikke, altså. Jeg blir urolig i sjelen, men det... Utilpass. Vil du gjøre noe annet? Ja. Det er ikke det at jeg ikke likte meg her. Jeg kunne vært på verdens ende med deg. Det er ikke noe å si, liksom. Så lenge det er meg og deg. Men trenger vi alle de her? Skal få dit å vise hvor mye de har lært nå i løpet av den lille timen. Oi. Klarer vi det? Ja. Har dere lyst til å lære mer? Jeg har ikke følt med. Jeg så på hennes bevegelser. De var så sexy. Vi klarte det. Jeg har ikke følt med på noen av treene. Jeg bare så på damen min, og jeg var helt betalt. Vi klarte det litt, liksom. Riktig. Ja. Men dere har ikke sjanse til å komme ut på gulvet. Men Rolf, jeg foreslår partnerbitte, ok? Partnerbitte i sving, det er helt ok. Kanskje du kan ta en dans med Rolf? Og jeg kan vise hvor... Du vil bare danse med, du vil danse med hun i leopardjakka. Hun som lærte deg alt. Ja, det... Ja, det var deg. Der har vi deg. Du har tatt av deg den... Skal du danse oppvisning med han, og så tar jeg og danse oppvisning med hun? Jo. Jo, gjør det. Gjør det. Du gjør det med henne. Ja. Det er bra. Jeg er elendig også, jeg må bare si det. Åh, Santana, ass. Det er innlingslåta til Leo. Åh, oh, shit, det. Nei, nei, drit i det. Ok. Skal vi gå og spise middag, Leo? Ja. Skal vi gå og spise middag? Ja, jeg blir flau, ass. Beklager. Tusen takk, alle sammen. Det var noe annet. Det var litt annet image, tenker jeg. Det var tortur, det der. Du har noe der. Åh, du har en blomst bak her. De har ikke noen bosniske restauranter i Bergen, dessverre. Jeg skulle gjerne tatt deg med til Bosnia, men det var en kompis som tok meg med her. Jeg har mange kompiser fra Etiopia. Så hvorfor ikke tenkte jeg? Det er bra mat her. Jeg gleder meg masse. Er du ofte i Bosnia? Så ofte som jeg kan. En, to ganger i året. Ja. Men når du kom hit i 1995? Fem og sånn, ja. Så når jeg var 11-12 år gammel. Ja. På grunn av krigen? Ja. Men husker du, hva husker du av det, liksom? Man husker jo mye når man er 11-12. Jo, man husker alt når så dramatiske ting skjer, sant? Men fortell, vet du, jeg kan si sånn, ja, men jeg vil aldri forstå det. Prøv å forklare det for meg, for jeg har aldri opplevd krig, skjønner du? Nei, det første du ser er en ondskap i mennesker. Når du er liten, så tror du alle som er eldre enn deg er smart, og du skal bli voksen en dag. Og du har et annet bilde om voksne. Ja. Og det hele ble snudd opp ned, og voksne ble noe onde mennesker, og skjønner du. Så det fikk meg til å vokse opp litt fortere og tenke på ting som jeg ellers ikke ville tenkt på. Kanskje derfor jeg er litt barnslig og sånn og tuller litt i dag, men det har vært litt for mye alvor av og til, vet du. Ja. Men til og med i verste krigen, alle hadde humor, og vi vitset og vi tullet, og du vet. Når vi var i kjelleren og byen vår ble bombet. Men det er veldig mange som tar skade av krig, da. Som ikke klarer liksom å bli bra igjen senere. At du setter liksom for dype spor. Hvorfor har du klart det? Nei,
kanske det här med valg folk må ta, sant? Ja. De grejerna där. Kanske du må ta valg och ta liv av någon för att ta liv av dig. Eller att förlata kunder och sen är hon till Tyskland medan du slåss på frontlinjen. Och vad du ska göra med barnen, kanske ofta valg här. Och se musiken, men sen slapp att ta sådana valg. Det blev tatt för mig av föräldrarna mina. Men det gör självklart något med dig att uppleva sådana ting och se sådana ting. Ja. Det är så fjärn för mig, krig, att jag tänker att det sker inte här. Men ja. Det är lite chanser, men man vet aldrig. Historien förändrar sig. Och du vet aldrig vad sker om 50 år, eller 100 år, eller 20 år, eller imorgon. Oj, detta är gøy. Så där har vi lite av allt. Vi har kylling och ägg, vi har biff, vi har några ärtor och linser och... Jag tänkte du skulle mata mig, så jag väntar bara. Nej. Men du, jag vet inte hur jag gör det. Du tar en pannekakebit. Så tar du för exempel lite ägg, tar du lite kött, lite saus, rullar det samman. Mm. Det känns som mamma och pappa inte är hemma. Det är sån när det är fest. Jag får spisa själv ut när du matar mig också. Okej, okay, ska jag mata dig? Ja. Leo, det är skikligt. Wow. Det är skikligt. Yeah. Har du mött många hyggliga människor här i Bergen så långt utom mig? Jag har ju varit mest absolut mest samma där. Men jag har fått ett gott intryck av vägen. Ja. Fuck de andra människorna, det är mig och dig det går. Ju mer människor jag möter, ju mer blir jag glad i dyr. Ja. Fett, sant? Är det ett ordtak liksom? Ja, jag och dig ska till dyreparken i Bergen. Jag menar akvariet i Bergen. Det är original Bergens det. Hänger ut med några pingviner och grejer. Asch, jag bräcker mig. Asch, fy fan. Slang den här bitter tid. Jag kan man ta på den där. Jag kommer igen då. Jag får angst. Men han var cool då. Ja, Leo, jag menar att håll dig undan mig. Ska du vara dama min så nej, må du... Nej, håll dig undan mig. Du skapar frykt. Du skapar frykt. Ta det roligt. Var så snäll. Nej, Leo, inte gör det. Ta det roligt. Var snäll. Slapp av. Ja, låt oss gå vidare. Du hade möjlighet. Men jag vill inte. Kan jag liksom bara göra sån här på bara? Jag vill inte, inte. Nej, nej, jag vill inte angre. Nej, nej. Ja, fy fan. Det var inte så galet där. Nej, men det är inte. Det går fint där. Jag bricker där. Jag känner att den liksom att köttet åler sig bort. Ska vi ta ner den nu? Ja, ha det bra. Ha det bra. Bra. Med riktig övertalsteknik så kan du få en dam att bli med på kass och helst. Jag fick inte att låta på slangen min, men han fick. Så. Hallå, ska du inte skryta mig nu? Jo. Såg du vad jag gjorde? Kämpeflink, kämpeflink. Nej, vilket... Dödsflink. Jävla flink. Vill du ha barn? Ja, det är väl. Vill du? Dag. Hallå. Har du lust att vara med och fota lite pingvin då? Ja. Sätt man. Kan damen min bli med? Ja, hon kan bli med. Live. Hej. Fett. Idag ska vi väga kyllingar och vi ska prova lite mat. Och vi ska ge pingvinföräldrarna lite mat.